Jackknife på ball, intervall 1 minutt. Liggende på ballen med ballen mellom lår og knær. Hvis du ønsker en litt hardere variant, så kjører du med føttene på ballen. Trekker knærne inn mot brystet og skyver rolig ut. Hovedfokus på magen. Og hvis du ønsker og tør, så gjerne skyv vekten enda litt lenger fram på armene. Jobb med å stabilisere hele kroppen. Trekk hælene mot rumpa. 30 sekunder igjen. Fortsett å jobbe rolig. Hender under skuldre eller litt grann videre for bedre stabilitet. Og senk rumpa og hold kroppen så strak som mulig i det du kommer ut. Vi nærmer oss slutten. Fortsett litt til.